Jeg spiller en mann som heter Lockstock, en politikonstabel. I en tenkt by, i en... Ja, jeg er Caldwell B. Cladwell, som er tildels hensynsløs kapitalist. Som likevel mener han handler rett og prøver å, i hvert fall bruke som unnskyldning at han prøver å redde verden. Ja, det her er jo noe vi har tenkt på lenge, og holdt på med lenge, og etter at kjæresten min Janne endelig, eller hun tok initiativ til å få oversatt det, så kunne vi endelig gjøre noe med det. Og da blir det Norges premiere, og jeg tror det blir veldig artig. Veldig, på mange vis veldig annerledes musical enn mye vi har satt opp før, for det er helt absurd og latterlig, men likevel veldig bra. Dette må dere komme og se, for det er veldig morsomt og veldig bra musikknummer, artig tekst, god underholdning. Kanskje litt noe til ettertanke.